Hei, hjertelig velkommen til en ny video, ok? Dette er meg, og nå skal jeg lese en bok som heter Rampetter Robins fordringpakke. Ding dong, jeg åpner hylte. Rampete Robin, han hoppet ned fra sofaen, trengte seg forbi. Peter løp bort til døra og slengte den opp. Hei, bestemor, sa Rampete Robin. Han så forhåpningsfullt på henne. Yes! Hun hadde en diger bærepose med noe stort og klumpete i ikke bare noe gammelt skrap som et strikketøy eller en ekstra genser. Nei, det var noe stort, noe enormt. Det betydde jippi! Rampete Robin elsket at bestemor kom på besøk, for hun hadde ofte med seg en gave til han. Mamma og pappa avgav skikkelig kjedelige presanger som sokker og leksjon og spill som det virtuelle klasserommet og sett navn på grønnsakene. Bestemor gav skikkelig presanger som brandbiler med hyllende sirener og skrikende zombie med blinkende lys. En gang fikk han til og med de skrullete skrekmonstre som mamma og pappa hadde sagt at han ikke kom til å få selv om han tigget og bad i en million år. Hvor er presangen min, sa Rampete Robin og kastet seg over posen til bestemor. Gi meg presangen min. Ikke vær så rampete, Robin, sa mamma. Hun tok tak i ham og holdt ham igjen. Jeg er ikke rampete. Jeg vil bare ha en presang. Ha det! Ha det bra, alle sammen!